Og velkommen til Kommunalbankens siste webinar nå i 2021. Norges Bank økte i går renta og uttalte tydelig at plan A er fortsatt videre renteøkninger utover til neste år. Mer om det om litt. Litt praktisk informasjon først. Dere har to skjermer i skjermbildet. På den ene vil presentasjonen til Tom komme etter hvert, og på den andre vil det være bildet. Nå i begynnelsen skal vi ikke bruke presentasjon, så da kan dere gjøre det skjermbildet større, hvis dere ønsker det. Og så kan dere stille spørsmål underveis, både nå og senere, når Tom Persen kommer på. Med min side sitter Jannicke Trumpy Granqvist, administrerende direktør i Kommunalbanken siden oktober 2020. Velkommen til deg, Jannicke. Hei, takk. Det er ikke alle som kjenner deg like godt, så kan ikke du starte med å si litt hvem du er? Jo. Jannicke Trumpy Granqvist, som du sa. Administrerende direktør i banken fast i cirka et år, men også i en sånn konstituert stilling siden mars 2020, så i halvannet år totalt sett. Før det, jeg begynte i banken i 2014 og var da økonomidirektør de første årene der. Jeg har jobbet i bankfinans i mange år, med og i bankfinans. Jeg har også en fortid da, med noen år i det vi kaller oljefondet i Norges Bank. Og kommer fra Bergen, som man kanskje kan høre. Ja, opprinnelig. Det var meg. Det var deg. Ja. Og hva vil du si, Jannicke, at det er det som motiverer deg mest, både i KBN, men også i rollen som administrerende direktør i denne banken? Ja. Det tror jeg vil si er tosidigheten i denne fine virksomheten vår, Lars, i Kommunalbanken. For det første, den ene siden da, så skal jo ha Kommunalbanken et avkastningskrav. Det skal vi jo helst levere på, absolutt. Så vi skal drive forretningsmessig, og vi skal ha en lønnsom drift, og så videre. Men på den andre siden så har vi da et samfunnsoppdrag, som er veldig spennende. Vi skal bidra til utvikling ute i norske lokalsamfunn, hvor dere som sitter og hører på sitter rundt omkring, og inkludert da omstillingen som alle driver med mot nullutslippssamfunnet. Det synes vi er veldig spennende, og det gir mening, opplever jeg. Så det er veldig motiverende, rett og slett. Absolutt, det er det. Det synes vi alle sammen. Ja. Vi har jo ikke fått tid til å treffe så mange kunder i løpet av det året. Ikke akkurat som planlagt, men noen fikk vi truffet. Og hva er det du vil trekke fram, Jannicke, fra de få kundebesøkene du rakk å være med på? Ja, litt for få. Jeg er helt enig i det. Skulle veldig gjerne vært flere. Men veldig hyggelig og spennende de vi tross alt har gjort da. Vi har truffet flere kommuner gjennom, for eksempel, vi hadde et møte i representantskapet vårt. Men kanskje det vi trekker frem, det var når ledergruppen, hele ledergruppen, inkludert deg selv da, dro til Agder i november. Da traff vi Kristiansand kommune. Veldig lærerikt besøk der. Veldig verdifullt for oss i ledelsen i banken da. Der fikk vi generell oppdatering av hva som skjer der nede. Og så fikk vi innsikt i arbeidet som kommunen gjør, et veldig viktig og godt arbeid med digitalisering. Svært viktig, komplekst, og det tipper jeg de fleste der ute kjenner seg igjen i. Det skjer nok veldig mye på dette feltet rundt omkring. Og så traff vi også Agder fylkeskommune. Og igjen, veldig lærerikt å treffe dem og høre hvilken rolle fylkeskommunen tar da, rett og slett, spesielt rundt det grønne skiftet i regionen der nede. Og vi innså jo da, tror jeg vi må si, at regionalt samarbeid på det feltet er utrolig viktig og virkningsfullt. Ja, absolutt. Ja. Selv om det har vært et spesielt år, nok et spesielt år vi har lagt bak oss, så har vi jo lykkes med mye. Vi har jo tross alt fått arrangert 12 kundeseminar. Vi rakk å arrangere KBN-skolen, og vi har jo truffet en del kunder. Hva vil du trekke fram som det viktigste som vi i KBN har lykkes med i året som vi snart er ferdig med? Ja. Snart ferdig med 2021. Hjelper meg så tiden går. Først og fremst så tenker jeg at vi leverer på det som er hovedoppgaven vår da. Og det er jo å sikre tilgang til langsiktig finansiering der ute. Og her i banken så er det jo veldig mye aktivitet rundt det akkurat nå.
Det er veldig mye henvendelser som kommer rett før årsskiftet. Så nå jobber man som bare det her i banken. Og så tror jeg kanskje jeg vil trekke frem at nok et år så har det vært rekordhøye utbetalinger i grønne lån. Et produkt vi er veldig stolte av. Og vi opplever jo da at det tenkes mer og mer grønt der ute. Og så håper vi og tror at dette produktet vårt bidrar til det. Vi har jo fått dette nye studioet vårt på plass i 2021. Det synes vi er litt gøy, og disse webinarene våre blir bedre. Enda bedre kvalitet for dere der ute, tror vi. Nå er det jo en som sitter på hjemmekontor i dag, som skal også delta her, så det funker også. Vi har gjort kreditvurderingene. Vi gjør jo kreditvurderinger av alle kommuner og alle kundene våre. De er blitt da tilgjengelige for den enkelte kommune i kundeportalen. Det er jo et fremskritt. For øvrig så utvikler vi jo hele tiden denne kundeportalen, så vi har fått en ny funksjonalitet også tilgjengelig der gjennom året. Det aller siste er kanskje at det har blitt enklere å kommunisere med oss rundt låneendringer. Og så ble vi jo utpekt til årets miljøfyrtårn. Det var litt kult. Ja. Absolutt, så det er bra. Men vi har planer for neste år også. I går var det styremøte, og vi vet også våre budsjetter og planer for neste år. Hva er det du vil trekke fram som kundene våre vil merke? Ja, det var litt av hvert. Vi var innom i styremøtet i går, og har mye som skal skje i 2022. Men styret vedtok rett og slett å bytte ut våre utlånssystemer, så de interne systemene våre på utlånssiden. Det var jo på tide, egentlig. Men når vi begynner å implementere dette gjennom 2022, så vil jo etter hvert kundene se effekten av dette da, gjennom en bedre opplevelse av utlånsprosessene våre og kontakten med oss. Så det vi da ønsker å få til, det er mer automatiserte prosesser på dette feltet, og veldig gjerne også mindre formalia for den enkelte kunde der ute. I tillegg, kanskje to ting vi kunne nevnt. Vi skal fortsette med denne kontinuerlige utviklingen av kundeportalen, så der kommer det til stadighet ny funksjonalitet, også i 2022. Og så har vi jo dette klimarisikoverktøyet. Det jobber vi også med videre. Så der kommer det, vi har plan om nye, legge ut nye indikatorer for klimarisiko da, for hver kommune. Absolutt. Ja. Mye som skal skje. Ja. Helt til slutt, Jannicke, et siste budskap til våre kunder. Ja, rett og slett takk for samarbeid i 2021. Takk for masse, jeg håper å si, det vi kaller business, nye lån. Det setter vi stor pris på. Vi ser frem til videre godt samarbeid i 2022. Så sitter vi jo her da. De fleste av oss akkurat nå i dag sitter vi på kontoret og i et studio, men vi er på hjemmekontor. Vi er flyttet på hjemmekontor igjen, og dere der ute i kommunene er kommet inn i en ny periode med enda mer testing, smittesporing, vaksinering og så videre. Så vi må på en måte gjennom denne siste bøygen. Ønsker dere lykke til med det der ute. Og så håper vi at 2022 endelig kan bli mindre preget av dette. Både hos dere og her hos oss. Og for øvrig så tror jeg bare jeg ønsker god jul til alle sammen. Tusen takk skal du ha, Jannicke. Så, Norges Bank hevet som sagt renten. Og plan A er en fortsatt videre renteøkninger i 2022 og videre inn i 2023. Vil du høre mer om det, så følg med når vår kollega Tom Persen nå vil gi en liten oppdatering på det. Men før det, et bittelite sendeskifte, for Tom sitter på hjemmekontor. Sånn. Hei. Og da fikk vi den utløsende fra Norges Bank i går. Jeg pleier å forberede disse webinarene i ganske god tid, 14 dager til tre, altså to uker til tre uker før jeg skal holde det. Og for 2-3 uker siden så tenkte jeg at dette webinaret her, det blir bare å ramse opp det som ble skjedd i september, og ikke noe særlig endringer i forhold til det.
Men så kom den nye varianten av koronaviruset. Så det eneste jeg sitter nå og lurer på, om man skal greie å mutere seg også over til datavirus, da er vi jo helt ute å kjøre. Så vi får håpe at vi unngår det. Men spøk til side, den kom overraskende. Og på toppen så har vi denne strømkrisen og en del av det, den problematikken som ligger der i forhold til cashflow og likviditet nede i husholdninger, kommuner og i hele Norge rett og slett. Med at vi har fått strømpriser på nivåer vi aldri har sett før, som trekker inn likviditet. Derfor så dukket det jo opp et spørsmål, skulle Norges Bank utsette renteøkningen? Jeg selv var på en sånn 50-50. I førsten så var jeg nei, det skal det ikke. Og så etter hvert når jeg så en del av disse følgene av det som er i ferd med å skje, særlig da hjemmekontoret igjen, nedstengning av den bransjen som har fått virkelig svi, altså kultur og restaurant og så videre, så ble jeg selv ganske i tvil og endte opp på 50-50. Så kom Norges Bank og økte 0,25, og det de sa, det var litt å legge merke til, synes jeg, for de var veldig tydelige på at pengepolitikken kan ikke løse problemer som vi står oppi. Det må finanspolitikken gjøre, og han sa det vel egentlig ikke, men det vi har sett er vel at finanspolitikken for så vidt har gjort det. Når man kommer ordentlig i gang med støtteordninger og så videre, så har det gått greit nok i Norge. Mange har fått en stor hit, så jeg ikke legger skjul på det. Men i makro så har det for så vidt gått greit nok. Og i det bildet så var nok Norges Bank veldig spent på i så fall om renten da er for lav, at det var det som er utgangspunktet her. Og det synes jeg de svarte ettertrykkelig på i går. Renten er for lav. Da kan man jo nesten si at de satte den kanskje litt for langt ned i mars 2020. At de burde ha ventet til å se hvilke finanspolitiske tiltak som kom. Men det er nå gjort, det får vi ikke gjort noe med, men det er helt tydelig at de er veldig på ballen opp. Så da, hva skjer nå da? Full krise igjen, eller kjapt tilbake til normalen? Jeg har ikke noe svar på det. Vi trodde vi var over, men det var vi reelt ikke. Så vi sitter jo nå i en periode der vi skal være på hjemmekontor, i hvert fall til litt ut i januar. Og så er det jo smittesituasjonen som vil avgjøre, pluss hvilken type virus vi nå har fått. Som noen sier, er det mer et forkjølelsesvirus, så vil nok normalen komme igjen kjappere. Er det à la delta-viruset, så er det nok verre. Og om deltaen fortsetter, så er det jo ikke tvil om at det er verre enn det vi trodde, bare for noen få uker siden. Så jeg bare leser det Norges Bank skrev i innledene her, for den første kapitlet synes jeg var veldig, veldig dekkende for bakgrunnen for renteoppgangen. Altså oppgangen i norsk økonomi har fortsatt, arbeidsledigheten har falt videre, og kapasitetsutnyttningen anslås å være over et normalt nivå. De tre setningene der er veldig viktige som bakgrunn, eller to. Det er der de spikrer inn at rentene skal opp, og de anser også at det her kommer til å fortsette. De siste ukene har antall nye smittede og koronarelaterte sykehusinnleggelser økt i de høyeste nivåene så langt i pandemien. Smitteøkningen og omfattende smitteverntiltak ventes å dempe aktiviteten den nærmeste tiden. Og så kommer det. Når smitten etter hvert avtar og tiltakene lettes på, vil den økonomiske oppgangen trolig fortsette. Økte strømpriser har gitt høy konsumprisvekst, men den underliggende inflasjonen er lavere enn inflasjonsmålet. Stigende lønnsvekst og høyere prisvekst på varene vi importerer ventes å løfte den underliggende inflasjonen fremover. Der har vi det siste. De er redde for inflasjonen. Og det hadde de ikke så stort fokus på i september. Da snakket de som Fed. Dette er forbigående. Nå har Fed, altså amerikanske sentralbanken, endret seg. De tror ikke inflasjonene vi ser nå er forbigående. De har også varslet at renteøkningene kommer kjappere i USA. Det skal komme 3 i 2022 og 3 i 2023. 6 stykker totalt, og hvis det er en kvarting hver gang, så blir det en renteomgang på rundt 1,5%, ganske likt det vi ser i Norge. England økte også renten i går, ikke så mye, fra 0,1 til 0,25, men det betyr nå at sentralbankene, om ikke skal si sluttet rekkene, så har de samme forståelse for problematikken som ligger i den økte inflasjonen, som er et resultat av epidemien. I form av linjer, altså produksjonslinjer som ikke fungerer, fraktlinjer som ikke fungerer, nedstengninger, og så videre, og så videre. Og der finanspolitikken har vært veldig ekspansiv, slik at etterspørselen er høy, mens tilbudssiden på varer og også på tjenester
har vært mye lavere enn det vi så før epidemien. Og vanlig teori da, så tilsier det inflasjon, og det har de nå innsett og vil adressere. Og derfor så sier de også at de følgeskadene som kommer av epidemien, det må finanspolitikken ta hånd om, og så må Norges Bank adressere de underliggende, altså inflasjon, finansiell ustabilitet og så videre. Det er det de skal gjøre. Så det er ikke tvil om, synes jeg, bare for å si det nok en gang, at Norges Bank avviker en renteoppgang nå, så skal altså epidemien bli verre enn det vi ser nå. Og det vi ser nå vil jeg jo heller tolke som at vi er på samme nivå, selv om vi har flere smittede. Men de sier jo også at sykdomsforløpet de smittede er mildere, så det betyr at i sum så virker det som de tolker fra Norges Bank at de skal nå kun se på det de skal se på. Og det var det jeg nettopp nevnte. Altså finansiell ustabilitet, fare for inflasjon, vekstforutsetningene og eventuell lønnspress som kommer av inflasjonsveksten. Så jeg har nå falt ned på at nå skal det mye til at ikke det øker i mars. Det betyr at vi skal se en epidemi som er vesentlig annerledes enn det vi har opplevd fra 2020 og fram til i dag. Så kan man si at en fordel med nedstengning, det er at det da skal være gjenåpning, og vi husker den festen vi hadde der, så det kan jo være en litt sånn positiv sak i det her, hvis vi skal være litt sånn småfleipede. Men alvoret for de som blir utsatt for det her, det er ikke tvil om er stort, også på sykehusene. Så det er en alvorlig situasjon, men bare for å si det igjen, Norges Bank virker som har valgt å se bort fra det, det får finanspolitikken ta seg av. Så da største utfordringene som Norges Bank ser det, det er at veksten er tilbake til før epidemien startet, kanskje med en liten bump nå. Pengepolitikken er for ekspansiv, altså rentene er for lave. Sa det rett ut, rentene er alt for lave, tror jeg også han sa. Fare for varig høyere inflasjon, altså over 2,5%. Nå har ikke vi det i dag på det som Norges Bank styrer etter, som er etter avgifter og strøm, for å si det sånn. Men de anser at inflasjonen også kommer til å spike opp der. Så derfor skal det være førevar. Så kommer da lønnspresset, selvfølgelig. Hvis inflasjonen legger seg på headline, legger seg på 5%, det er den vi bruker, altså arbeidstagerne, inn i forhandlingene, så er det den de ser på. De ser ikke på core, på kjerneinflasjon. De ser på headline, for de skal ha en, det er penger som går ut av lommeboka. Selv om det svinger, så er det det som skal kompenseres. Og legger vi oss da, sånn som vi ser USA, England og Europa, en inflasjon på opp mot 5%, det har jo vi også, for så vidt, på headline, så er det et ganske stort avvik fra det vi er vant til å se, rundt 3% på lønnsveksten, opp til 5%. Det tror jeg nok alle dere ute i kommunene kan skrive under på, hvis dere skal legge det inn i budsjettene. Det snakket vi en del om på webinaret nå, at hvis vi får det, så har vi et lønnspress. Dere får jo dekket det etter hvert gjennom deflatoren, men underliggende, uansett, så vil det fjule videre inflasjonsoppgang, som Norges Bank teoretisk kun kan knekke med en høyere rente. Og problemet da er jo at man knekker det med en høyere rente enn en sånn snittrente. Og da kommer vi inn litt på det med rentebanen sånn sett, så ligger den fortsatt innen at vi bare skal opp mot en 2% i Norges Bank. Og med noen marginer så er det en 2,5-3% på flytende. Det er vesentlig opp fra dagens nivå. Så det er jo en størrelseorden 2-3% opp. Det vil slå veldig. Og så er den siste, den fare for finansielle ubalanser. Vi så jo at eiendomsmarkedet, særlig i bynære strøk og byer, gikk veldig opp under pandemien, fordi at det ble frigitt veldig mye penger, og renten var så ekstremt lav, altså rett og slett gratis. Med inflasjon på 3% og 0, eller 1% av effektiv rente på flytende lån, 1-1,5% i bankene, så har du negativ realrente. Og da er det rasjonelt å låne, det er rasjonelt å by, for den varen du skal betale med, den er gratis, eller til og med du får betalt for i et form av et realøkonomisk perspektiv. Så dette har jo Norges Bank ikke likt helt tatt. Finanstilsynet har overhovedet ikke likt det, og har innført diverse bufferkrav og så videre underveis her, for å ruste opp bankene til å stå imot eventuelle tapsavsetninger som kommer. Nå snakket de litt om det i går, så jeg har ikke kommet så mye inn på det, men de ser økte tapsavsetninger, men de er ikke så stresset av to grunner. En er at bankene er kapitalisert opp, og de har buffere. Og nummer to er at de tror at vi får vekst i økonomien. Så i sum, selv om vi er litt svarte natta nå på grunn av epidemioppblomstringa, så er den underliggende økonomiske aktiviteten i Norge er jo fortsatt veldig god. Så kommer vi gjennom denne hump in the road, som jeg kalte det,
Forhåpentligvis så er vi tilbake på banen. Og igjen da, bare for å si det nok en gang, altså Norges Bank er helt der, renten skal opp. Rente ned, det er jo rett og slett at epidemien blir verre, og da mener jeg at den må nesten bli verre enn det vi har sett frem til nå, selv når vi var som mest nedstengt. Og at vi av en eller annen grunn får en svakere vekst der. At det blir såpass stor likviditetsinndragning på strømregningene og skatteøkninger og en del andre avgiftsøkninger og rett og slett prisstigninger, at det demper rett og slett veksten i så måte. Men i Norge så er ikke forbruksdelen i BNP så stor som for eksempel i USA. Så i USA ville det vært en veldig stor greie om de hadde smelt skikkelig der borte, kontra her i Norge. Men uansett, det er inndraging, det er ikke tvil om det. Jeg så strømregningen min, den var nesten doblet. Skal greie å betale det, men det går utover noe annet. Det er ikke tvil om. Det går enten utover sparing, investering eller forbruk. Det skal betales. Så ellers må jeg ta opp mer lån, satt på spissen, og fortsette det forbruket jeg har hatt. Så uansett så greier jeg ikke å vri meg unna det. Det må betales, og det går utover noe annet. Den her har jeg pleid å ha til slutt. Nå skal jeg ta den ganske tidlig. For det her er vel de punktene jeg har sittet i og tenkt fram at kan påvirke renten opp eller ned. Og igjen, sånn som jeg sa, Norges Bank er veldig på opp-scenario. Når vi fikk en ny mutant, og det ikke var nok til å holde igjen en renteoppgang, så anser jeg den da som veldig vanskelig driver, altså en veldig høyt prioritert driver for at rentene skal holdes igjen. Lavere vekst vil være det, for det er jo et av bena som Norges Bank holder på at de øker, det er at de ser at veksten kommer til å komme tilbake igjen, og over det vi har sett de siste tiden, altså også før koronaen, så det er det de henger det på. Og får vi et kraftig børsfall ute med en kraftig reversering på utenlandske renter, så vil det også påvirke Norge. Så har vi da til slutt, da tok jeg de under gjeldsbyrde, for gjeldsbyrden i Norge nå er så stor i husholdningene og i kommunene. Og som sagt før, det er husholdningen som betaler penger inn til kommunene, uansett. Så hvis husholdningen nå får vesentlig høyere renter og får vesentlig større problemer med å betjene lånene sine, så får de også større problemer med å betjene skatteinnbetalinger, avgiftsinnbetalinger, strømregninger, og så videre. Så på et tidspunkt her så er sensitiviteten relativt til det vi har sett før, relativt til gjeldsbyrden, en helt annen. Og det er nok derfor Norges Bank så å si stopper på 2%, der vi kanskje før ville stoppe på 4. Det er rett og slett for at kommer det for høyt, så knekker det. Da har man ikke penger. Og da hjelper det ikke om du får økte lønninger, for man har ikke konkurransekraft til å gjøre det. Så den får rente ned, vil jeg fortsatt nå si at gjeldsbyrden setter et tak, og det kan ses som det er da en sentralbankrente på rundt 2%. Opp da fra en halv, altså 1,5% opp. Nøyaktig det samme som USA snakker om. Og det betyr jo i markedstermer så er det i hvert fall 1,5% opp, kanskje litt mer, så rundt 2%. Og det er det jeg mener er en slags normal, ny normalrente. Får vi videre inflasjon her, og vi får lønnspress, så tror jeg rentene kan gå enda høyere. Så igjen, vi snakket litt om det. Jeg snakket en del om det på webinarene og på seminarene, som vi faktisk klarte å avholde, som jeg synes var veldig kjekt. Det er det at skal jeg stressteste nå, så hadde jeg stresstestet med 3% over dagens rentenivå. Det vil jeg kalle en fornuftig stresstest av gjeldsbyrden og rentebyrden. Videre rente opp, så snakker jeg om det, altså inflasjonen som sparker mer, det må de adressere i en eller annen måte. Historisk sett så er det kun gjennom rentene, og i hvert fall få ned kjøpekraften, få ned aktiviteten, få ned slik at du får kontroll på inflasjonen. Du kan også få kontroll på den via tilbudssiden øker, selvfølgelig. Der kan det nok gjøres en del, men ikke så lenge epidemien går, og særlig Kina er veldig på det sporet med å stenge ned. Dermed så vil du utsette det at varene kommer, at det kommer mer enn varer, og at vi får presset ned prisene den veien. Så 2022 blir nok et inflasjonsår, der vi må følge inflasjonen og forventningene til videre inflasjon veldig, veldig nøye. For det er der jeg mente at Norges Bank i går var krystallklare. Vi må adressere det. Og det er kun økte renter, eller at det blir en stopp ved at vi ser at inflasjonen flater ut, og man begynner å få kontroll på det. Så er det sterkere vekst. Det nevnte jo også Norges Bank i går.
Det er ikke tvil om det, med finansielle ubalanser og økte boligpriser som et underpunkt, som er en kilde til veldig stor nedtur hvis det her skulle sprekke skikkelig. Og da jamfør med 1992, for de av dere som husker det, og for dere som har lest om de lærebøkene, så var det en grusom opplevelse, rett og slett. Der gikk jo boligprisene nesten en halvering, og det var mye, mye personlige tragedier rundt det der. Det var ikke så mye banktap, men det var veldig mange som satt med gjeld ekstremt lang tid etterpå på husholdningsnivå. Det var ikke en bra opplevelse for de som stod oppi det, og det var heller ikke bra for norsk økonomi. Det er de lærdommene de, særlig Finanstilsynet, sitter og hamrer på at de vil prøve å unngå den biten. Og for å si det sånn, så er jo norske banker bedre rustet i dag enn det var i 1992. Så det er helt greit. De har mer å gå på. Men på endringsform, hvis bankene begynner å bli utsatt for tap, så kommer de til å dra til, de kommer til å stoppe, de kommer til å øke rentene, og så videre og så videre. Det vil da starte en nedtur. Positivt med det er at da vil også renteoppgangen bremses og eventuelt stoppes, og da er vi over på den gjeldsbyrden på høyre side. Så har vi endring i etterspørsel av arbeidskraft og økte lønninger. Vi har sett særlig i USA at det var veldig mange som har gått ut i førtidspensjon, fordi de har råd til det gjennom epidemien. Og de skal erstattes, og den erstatningen der ser ut som kun går på pris, altså på lønninger, at arbeidsgiverne må øke lønningene for å få folka inn igjen. Det er jo positivt for så vidt, men det er et lønnspress, og det vil da fjule en inflasjonspresse, som igjen vil dytte på rentene opp igjen nok en gang. Så har vi det grønne skiftet, så har vi ikke sagt så mye om det nå, men der er jo økonomer samstemte med at det er veldig mange positive ting med grønne skiftet, uten tvil, også for fremtiden, men i overgangsfasen pleier slike store skifter å medføre inflasjon. Så vi skal gå fra en særlig energikilde vi er veldig vant til, altså fossilt, over til vind og sol og så videre. Og det er en kunnskap man ikke har enda nok, og det vil være fordyrende til man får opp volym på det og får det satt i system slik som det fossile er satt i system. Overgangsfasen der betyr rett og slett høyere priser og et dyrere måte å leve på, til man kommer opp og går og finner på nye løsninger, særlig på lagring av energi da, innenfor batteri. Det er ikke tvil om at det er som er en game changer når den kommer. Frem til det så må det bygges ut, havvind og så videre, sol, kanskje tilbake til disse atomkraftverkene. Og da, i den mellomperioden, så vil energi være veldig dyrt. Og det er det vi har sett nå. Det er jo ikke noe nyhet. Litt om utlandet. Jeg snakket litt om det i sted, så det er helt greit. Det som er veldig viktig her nå, synes jeg, det er at hvis USA stopper disse tilbakekjøpene i lange enden. For det som jeg har pleid å si, det er at i Norge så styrer Norges Bank den korte rentene, nivå på dem, mens lange renter, det styres fra USA. Og ved den endringen som Fed har varslet nå, at de skal ikke kjøpe så mye, de skal stoppe i mars, og de skal eventuelt begynne å trappe videre ned etter det, så vil det bli en reprising, mest sannsynlig i lange renter, altså at lange renter kan gå høyere enn det vi har sett nå de siste veldig mange år egentlig siden finanskrisen. Den reprisingen der, den kan bli veldig utfordrende for markedet, og den kan bli veldig utfordrende for låntagere på renter som har løpet i det over 10 år, eller opp til 10 år, i hvert fall fra 5 år oppover. Den utfordringen vi kan stå for der er en reprising som vi rett og slett ikke har i markedsrenten i dag. Må se an litt til hvordan det der går, men initielt nå så er det veldig usikkert hvordan det vil slå på nivået på lange renter. Tar vi nå steget tilbake til litt mer normale, så skal vi kanskje 1% over der vi har blitt vant til nå, til 2% der også. Så får vi se da. Med renteøkningene har de også sagt krystallklart, så å si det samme som Norges Bank, de snakket nesten samme språket, og de er mer aggressive enn markedet forventet. Det så ikke ut som det sto så veldig mye på børsen enda, men vi får se når dette her synker inn. Bank of England økte rentene, ikke så mye, men beholder støttekjøp. Men ECB, som er egentlig den som ligger tyngst an med størst problemer, de har ikke gjort noe med rentene, og mest sannsynlig ikke kommer til å gjøre noe på en lang stund. Nibor fikk da det spike i går, for i går før rentemøtet så var det forventning
om 50-50, at enten så gjør de ingenting, da ville nok Nibor gått litt mer ned, eller så gjør de noe, og da gikk Nibor rett opp med en 5-6 punkter fra dagen før. Og ligger nå 0,83, og Norges Bank på en 0,5%, det er 33 punkter over, og den skal vel opp til en 35,40, så at Nibor ligger rundt 0,9-ish rundt årsskiftet, det vil ikke forundre meg. Det er nok mest sannsynlig at det tikker sakte opp, men vi ligger greit i forhold til en 0,5%. Femårssvoppen, som danner grunnlag da for femårsfast, for utfallet. Vi begynte å få en justering på grunn av den nye koronamutasjonen, men fikk et spark opp igjen i går. Og nøyaktig sammen på 10 år. USA, ikke så mye. Der har vi fortsatt en sideveis rundt 1,5. Og da er jeg tilbake til poenget mitt igjen. Der synes jeg ikke det er noe, gjort noe særlig reprising i forhold til det Fed snakker om nå, at støttekjøp blir borte. De skal ikke være så aktive i den lange, lange delen av rentekurven. Det vil si at markedet skal ta hånd om dette selv. Hvor markedet da klarerer ut det å ta hånd om det selv, det gjenstår å se, men jeg betviler at rentene skal ned da, fra dette nivået, for å si det sånn. Det ville være helt sykt. Så at vi får en renteoppgang her etter hvert, det er jeg rimelig sikker på. Hvis Fed gjør alvor av det de har sagt, så håper jeg bare at det blir en slags linjær forhold til det, at markedet sakte men sikkert flytter opp rentene, så vi slipper sånne sjokk. Fordi sjokka er helt, det er noe av det verste vi kan ha. Volatilitet inn i markedet, hurtige engangsbevegelser er ikke bra. Da må det tilpasses gjennom hele kjeden, og det er en stor utfordring. Sakte men sikkert er det jeg ber om for 2022, men jeg vil ikke forundre meg om rentene i den lange enden, om Fed gjør det de har sagt, kommer til å ligge klart høyere enn det gjør i dag. Så vi har da opp på fremtidsrentene i Norge, altså hva ligger 3-månedersrenten om ett opp til 5 år, henholdsvis 1 år opp til 5 år. De blå er noe jeg har holdt sist webinar. Som vi ser her så er faktisk forventningene på rentenivået lavere enn det var for, ja det var sist, det var i september. Så det er veldig farget av mutasjonen på koronaen. Jeg tror at disse her kommer til å tikke videre oppover, men uansett, 3-månedersrenten om 5 år på 1,76. 5-årsrenten om 5 år på 1,76 er litt tilfeldig. Men det betyr uansett at markedet forventer at vi er ferdig med renteoppgangen innen 5 år, og vi er egentlig ferdig før det. Vi er ferdig rundt 2 år. Vi skal faktisk gå litt ned. Så innen 2 år så skal rentene opp med det Norges Bank har sagt. Markedet er helt enig i. Og det er der vi skal stoppe, altså på rundt 2%. Da vil jeg minne dere på at det vi ikke har sett ordentlig ennå, det er hva skjer med inflasjonen. Fortsetter den å legge seg her og fortsetter opp, så er min personlige mening at dette her er for lavt. Om disse støttekjøpene og det USA er i gang med nå, i forhold til det de har drevet med sin het tilbake til 2008 etter finanskrisen, hvis det materialiserer seg ut i at markedet skal klarere disse lånene selv, og ikke få støtte fra sentralbanken og pengetrykking, så synes jeg også at disse nivåene ser lave ut. Men jeg har sagt det før, og jeg liker den frasen, som regel så ligger sannheten et sted midt imellom, og markedet består av ekstremt mange dyktige og intelligente personer som kommer frem til det. Så det er en grunn til at markedet kommer frem til rundt 2%. Så det er base-scenarioet mitt. Markedsrenten er alltid den du kan handle på, men tåler du ikke disse rentene her, eller man tåler ikke en 3%, altså en høyere rente, så bør man virkelig vurdere fastrenter og se på de scenarioene hvor det lønner seg mest, og der man har lavest fastrenter. Det jeg da prøver å få si mellom linjene her, er at det overrasker noe på oppsiden her, enten inflasjonen blir høyere og strekker seg lenger ut i tid, så ser de rentene her veldig lave ut. Skulle det bli forbigående, tilbudssiden øker, vi får kontroll på epidemien og så videre, så er kanskje det her en ny normal, rett og slett. Fordi at inflasjonen vil komme ned igjen, og det er slik vi ser vekstutdelet ut på en renter på rundt 2%. Så for all del, det er faktorer som peker på at dette her er riktig, og det er også da summen av markedsforventningene som legger seg her, og det er også et resultat av det Norges Bank har sagt. De sier jo rett ut disse rentene her som toppnivå.
Så igjen, bruk KBM Finans og beregn stresstest i KBM Finans for å se hvordan dette vil slå for dere. Men ha med dere, synes jeg, i bakhånd. De to søylene hadde litt høyere opp her, med rente opp og rente ned. Og mål det mot det etter hvert som ny informasjon kommer i 2022. Ordons, OSPX og så videre skal jeg ikke si så mye om, for det er rett og slett bare det det er. Så kronekursen, den er veldig, veldig viktig. Så skal jeg ta litt om den, for det er den som styrer veldig mye på norsk inflasjon. Vi har hatt en kronestyrkelse etter den klare svekkelsen vi fikk i mars 2020. Og det har nok påvirket at vi har importert varer til en lavere og lavere pris, men vi er nok også tilbake mer til nivået rundt 2019, så vi får se litt på hvor mye ble lagt rundt mars 2020 og fram mot sommeren, kontra etterpå. Så den er litt sånn småvanskelig. Uansett, når det blir et lavere tall, så blir krona sterkere, og det betyr lavere importerte priser på de varene vi kjøper ute, og det er veldig mye. I vår husholdning så kjøper vi nesten alt ute, utenom når jeg går og kjøper noen snekkere ting, altså byggevare ting. Det er ofte made in Norway. Alt annet er laget utenfor landets grenser. Så styrker krona seg, så vil de prisene relativt sett gå ned, og vil påvirke inflasjonen ned. Der har vi nok et lite avvik i forhold til utlandet, fordi at vår krone, altså vår valuta, har styrket seg, og vi har da kunnet importere relativt sett billigere. Skulle det der med motsatt vei altså gå, at vi får en svakere krone igjen av en eller annen grunn, så vil jo ikke det være spesielt positivt for inflasjonen. Da vil vi få økte priser igjen, og det vil være et element i seg selv. Så poenget mitt er at når man sammenligner inflasjonen med USA, som er i hvert fall bedre selvberga enn Norge og Europa og England, som har en større, ikke selvberging, det var feil, men selvproduksjon av diverse varer, så er vi mye mer utsatt for svingningen i valutakursen. Vi har det som et ekstra moment, og derfor er den ekstremt viktig. Så skal man ha noen tanker om inflasjon, så må man også ha et syn på kronekursen, og i hvert fall se hva den ligger i forhold til hva den har vært. Og det er handelsvekta kronekurs som er det. Jeg kommer alltid til å ha den med på videre webinarer og snakke om det, for det er veldig viktig. Da skal jeg hoppe opp til... Nei, nå ble det litt dette her, har jeg fått hvert om jeg ikke skal gjøre, men der blir det for mye opp og ned. Oljeprisen har kommet seg godt opp igjen, og ser ut som å legge seg mellom 70-90 dollar fatet. Det er veldig bra for Norge og norsk økonomi. Ikke så veldig bra for miljøet, det er greit, men for økonomien er ikke tvil om at det her hjelper oss gjennom denne perioden. Om vi tenker kun på AS Norge og innbyggerne i Norge, så er det veldig bra med en oljepris på 70-90 dollar. Økonomisk sett. Så da er jo også tilbake til det jeg nevnte litt tidligere, altså økonomisk sett i Norge så går det fint. Det er helt greit. Vi har til og med tilbake vekst høyere enn det vi hadde før koronaen kom. Og vi anser vel også at om det er bare en liten bump in the road nå med nedstengning, kommer tilbake igjen, så ser det for så vidt greit ut. Så må vi nok gjøre en jobb i forhold til bemanning og så videre på sykehus og all den biten der sånn. Det er en del opprydning å gjøre etter dette her. Men generelt for norsk økonomi, det neste i 2022, med mindre koronaen blir mye verre enn vi har sett, eller inflasjonen blir mye verre enn vi har sett, så har vi i bunn en god økonomi i Norge akkurat nå, og fremtidsutsikter for 2022. Så da nærmer jeg meg slutten. Jeg skal runde av, og da runder jeg da med... Jeg liker å se utfordringer og muligheter. Og det er ikke tvil om at denne remsa her tror jeg vi kommer til å touche veldig mye borti i løpet av 2022. Og den jeg ser på som den viktigste står midt på der, inflasjon. Og nå seiler også økt geopolitiske spenninger opp. Det har jeg ikke touchet så mye nå. Det tenkte jeg skulle kanskje snakke litt mer om. Norges rolle i verden, om vi skulle få mer problemer på det internasjonale scenen. Mer da i form av særlig Ukraina, altså Europa og Russland. Og Kina og Taiwan. Det kan bli spennende saker som ikke er særlig lystig. Men jeg får prøve å avrunde litt lystig, og det er rett og slett, som jeg sa, norsk økonomi går greit og går fint. Og vi har alle muskler for å tåle ting, men vi må stå gjennom det, og vi må rett og slett brette opp armene en gang til,
Men som sagt, det fine med nedstengning er at det blir gjenåpning, og den festen var jo fin for veldig mange, så får vi håpe at det er siste gang vi har nedstengning og siste gang vi har gjenåpning. Og så helt avslutningsvis vil jeg bare takke for dette året som har vært. Jeg har sett på det som det mest utfordrende året mitt noensinne, rett og slett. Med nedstengning, med gjenåpning, og så nedstengning igjen, og med kundemøter og så videre, som alltid jeg synes setter veldig stor pris på. Jeg liker å få input nedenifra opp og summere det oppover, så det er veldig verdifullt for meg og kommunalbanken å ha kontakt med dere kunder. Og jeg tar gjerne spørsmål, så om ikke noe annet, at dere sender det ettertid. Og så gleder jeg meg til neste webinaret på nyåret, og kunne formidle hva vi ser her fra kommunalbanken. Så jeg ønsker dere riktig god jul og et godt nyttår, og så takker jeg for meg i denne omgang, og setter tilbake til Lars. Tusen takk. Takk til Tom. Da var vi kommet ved veis ende. Vi bare minner om at noen av dere har nok fått opp til flere e-poster fra oss med link til vår kundeundersøkelse. Takk til dere som har svart på den. Og dere som ikke har gjort det, så setter vi veldig, veldig stor pris på om dere tar dere tid til å gjøre det. Det tar 2 til 3 minutter. Som Tom sa, kommer dere på noen spørsmål i etterkant, så er det bare å ta kontakt med oss. Vi er tilbake på nyåret, og allerede 3. eller 4. januar kommer vi til å sende ut nyhetsbrev, blant annet med hva ble fasiten for selvkostrenta for 2021. Men enn så lenge, takk for samarbeidet i 2021, og riktig god jul!